De siste månedene har vi jobbet veldig hardt for å gjøre Spot klar for alle oppgaver som vi har i LNS. Jeg heter Kniman fra LNS. Anders, Building Point Scandinavia. I'm David Burzik. I'm the Construction Robotics Lead for Trimble. This is Brian Ringley from Boston Dynamics. Hovedformålet for Spot i LNS skal være for å jobbe i områder hvor det farlig. Carrying the Trimble X7 laser scanner and a 360-degree camera, Spot will be used as an autonomous reality capture robot that can carry out scanning in areas that are considered unsafe for personnel. For eksempel at vi kan skanne fjelloverflate, hvor du ikke har sikret fjellvegen, tunneloverflate eller sånne ting. Having Spot on site takes away the need for the scanning specialist to also be on site, since it's possible to operate Spot remotely. They've set this up as a two-part research project. Step 1 is focused on the data capture itself. Finne en automatisert prosess for å samle inn data under produksjon. Step 2 deals with data processing, analysis, and reporting to make better project decisions. Uten at noen profesjonelle folk må se på det, og dataene kan brukes direkte som dokumentasjon. Det målsetningen. This increases the value our customers get from laser scanning. You get more data, and you get that data earlier when it is more useful for critical decision-making. Spot en veldig bra verktøy, men det viser seg også at Spoten ikke klar for alle oppgaver på LNS sine anlegg. Vi har jobbet hardt for å implementere en fjernstyring, en remote operation tool, at vi kan fjernstyre roboten på våre anlegg. So we are in northern Norway this week. Almost as far north as you can get in Europe. We're out on site testing some of our remote operations using Spot. Målsetningen her i Tana var å teste Spot i ordentlig omgivelse, som kan være is, det kan være snø, det kan være stein. Testing out how the application works in a rugged environment. During our stay here, we've seen how the team has tested all the individual parts of the process. We've tested the remote operation functionality and carried out scanning missions with Spot from a remote location via GPS navigation and internet connection. Vi måtte teste internet connections via ulike leverandører og teknologier. Vi måtte teste GPS-mottag, som veldig avhengig for å få korreksjonstjeneste via internett, eller en egen basestasjon som vi har her i Tana. Vi måtte teste en 360-grader kamera, at vi kan også bruke Spot for å inspisere plasser hvor vi ikke kommer til. Vi har testet scanningsfunksjonen. Vi har beskrevet en jobb som han skal gjøre i en vanlig gruvedrift. Så å gå inn i en salve for eksempel, og skanne salven etter utlasting for eksempel. Sende data opp i skyen, og for dette må vi ha dataforbindelse, at vi kan også fjernstyre Spoten. We've shown that Spot can carry out pre-planned scanning missions autonomously without operator intervention or even network connection, since connections can be difficult to maintain in certain areas of the site. Og vi måtte teste han på ulike underlag. The robot has demonstrated its ability to handle the terrain and environmental conditions at the mine. Og han måtte testes på blank is. Det var en stor utfordring. Går det rett inn i isen? Hallo her.
har vi lost. Vi brukte piggsko for han. Det gjorde vi selv da. Han klarer seg på isen. Når vi har testet sport i snøen også i Hønefoss en gang. Hvis vi har for dypt snø, så går det ikke bra. Man kan ikke sende sport gjennom radet som er ikke brøyter. Det går ikke. Altså, Tana var nå en milepil i prosjektet, i hele prosjektet. Vi har samlet noe erfaring i terrenget. Vi har samlet erfaring i henhold til drift. Mange ting gikk veldig bra, men vi tok også med oss noen case som vi må følge opp. Og det er kjempebra for å sikre en ordentlig drift av sport, altså en sport som fungerer etterpå også i vanlig drift. Vi jobber sammen med Building Point Scandinavia, som vi jobber veldig tett med for å utvikle sporten. It's a very tight schedule, but we're dealing with one issue at a time. Og vi får veldig mye støtte fra Trimble for å programmere og kode ting inn, at vi får også en løsning på plass. Vi får en remote operation på plass. Det er veldig, veldig bra at Trimble har kommet over. Find where there's gaps in the solution so we can address those. Den har kommet fra Finland. Vi har folk som sitter i New Zealand og koder. Vi har Boston Dynamics her, som kan se på hvordan roboten oppfører seg i det terrenget her, i nordiske forhold. This has been a fantastic experience. Spot is a great robot, but the key thing with technology is to connect it with the people who use it and the business processes that it empowers them to achieve more efficiently. And so, by doing initial trials, you can start to test how the workflows get implemented and understanding how that starts to become part of the day-to-day workflow. And then that helps to get buy-in from the top all the way down through the users that are out in the field. Anlegget var informert om at vi skal komme opp. De har støttet oss utrolig her på prosjektet, har gitt oss alt hva vi trenger. Jeg må også si at Elkem, som eier gruven her, er også interessert i den nye teknologien. Some of the risk factors that companies will see when they start to embrace the new technologies is just getting a return on their investment and seeing how does it play into what they do, and does it help improve the way that they do their work? Does it provide efficiencies? Does it help enforce safety and really allow them to work in a more efficient manner? Det er sånn at det er en utviklingsprosjekt, og det er ikke sånn at alt fungerer fra første dagen. Like I said, it's a team-based approach, and we're here to help everyone and make sure that what you have implemented is successful. Det prosjektet her viser egentlig tydelig fram hva LNS vil i fremtiden.